Nå skal jeg vise deg hvordan tegneverktøyet fungerer i OneNote. Og dette er egentlig litt urettferdig, for dette er så mye kulere hvis du har en touchskjerm, en iPad, en tablet-PC der du kan tegne fysisk opp på skjermen. Det er en helt annen opplevelse å tegne med en datamus. Dessverre så har jeg bare tilgjengelig en stasjonær PC når jeg gjør dette opptaket, så det blir litt krøkket og litt stivt. Men dette er en kjempefunksjon altså hvis du har en touchskjerm. Jeg har funnet et bilde av et kneledd som jeg skal bruke litt eksempler på her og nå. Så går jeg på skillekortet tegn i OneNote. Jeg går på fana her, finner tegn, og her finnes det masse flotte penner. Hvis vi tar overstrykningspenn for eksempel, så tar jeg gult, og så tar jeg kneecap, som er det som står på engelsk i forhold til patella, som er eksempel her, og så tar jeg grønt, det som er på latin. Og så kan jeg jobbe meg gjennom de latinske navnene og markere alle de latinske navnene, for eksempel med grønt. Og så kan jeg ta alt det som er på engelsk med gult for å forklare, i og med at det ikke var konsistent visningen i bildet her. Så skal jeg vise videre. Man kan også sette inn former. Hvis jeg går inn og trykker på en ellipse her, så går jeg bort og velger rød farge for å markere, og så går jeg på ellipse en gang til, så jeg er sikker på det blir riktig, og så drar jeg denne ellipsen ut over patella på denne måten. Så kan jeg også sette inn for eksempel en pil, og setter da inn en pil til vise patella uthevet med rød ring rundt. Jeg kan gå inn og også skrive. Her bommer veldig mange at når man er i den tegnemodusen, så må man huske å gå tilbake til skriving og pil. Og så kan jeg gå ut her, og så skriver jeg da patella på denne måten. Jeg kan gjøre skriften litt større, selvfølgelig, så det blir enda mer synlig, og dra den akkurat der jeg vil ha den på skjermen. Her er det masse flotte ting å leke med. Titt, hvis du trykker pil nedover her, så får du masse forskjellige pennetyper, og her er det bare til å leke i vei og prøve ut det forskjellige. Vi har viskelær, vi kan pusse bort, og den pusser da bort én ting om gangen. Det er ikke sånn pusse-pusse, trykker du på noe du akkurat tegnet, uansett hvor lang den stripe er, så forsvinner alt. En siste advarsel fra meg, det er hvis du begynner å komme bort i ting og flytte på de, så legg merke til at dette ble bare et layer som lå oppe på bildet. Nå trykker jeg Ctrl-Z for å angre, og så kommer jeg tilbake igjen. Så vær forsiktig, ikke kom bort i ting når du jobber med tegneverktøyet. Og husk alltid, alltid å gå tilbake til muspila når du er ferdig, slik at du ikke tegner overalt der du ikke vil.